Hver eneste dag får 9 kvinner et eller annet sted i Norge en dramatisk beskjed. Du har fått brystkreft. Redningsselskapet har som visjon at ingen skal drukne. I år jobber vi sammen med Kreftforeningen og støtter Rosa sløyfeaksjonen deres gjennom rosa redningsvester. Kjøper du denne, går 200 kroner til Kreftforeningens arbeid for forskning, kunnskap og forebygging, slik at flere liv kan reddes. En redningsvest redder også liv. På sjøen.